Konstanse er 5 år og bor på en øy i et hus med en hage, sammen med mammaen og pappaen sin og 6 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner, og mange flere dyr. Tobias er en pony som Konstanse er veldig glad i. Han er født på gården for 3 år siden. Den gangen var Konstanse 2 år. Sammen drar de to på rideturer rundt på øya. På gården er det flere ponnier. Og Stjerna er den yngste. Hun er følge til Tobias og Silke. I dag må Stjerna holde seg hjemme mens mammaen og pappaen hennes skal på tur. Men vi må vente. Vi må alligevel vente. Konstanse og Toralf synes det er så fint å stelle ponniene. Hver lørdag drar Konstanse med mamma, Toralf og Evelina til kirkehavn. Her er det en kirke og en havn, derfor heter det kirkehavn. I kirkehavn er det butikk, og siden det er sol og sommer skal de få is. Om sommeren er det mange feriegjester her. Da er det nesten alltid fullt i butikken. Tobias og Silke får stå utenfor og vente. Vel hjemme vil Konstanse galoppere. Det er noe av det morsomste hun vet. Og flink er hun. Med tøylen opp fra manen, rak i ryggen, og med knærne godt plantet rundt nakken til Tobias. Rideturen er slutt, og sal og seletøy skal av. Hva er det vi skal ta?